skulle finne lyd og lys. Lys, men den tror vi klarte å herpe. Så vi satte inn feil vei inn i testen. Når vi skulle sette den riktige vei, så var det ikke noe liv igjen. Så vi har egentlig droppet den. I tillegg til at vi har sluttet en god del med testen, så vi har egentlig ikke brukt den enda. Men Q var ganske kult, så vi fikk lastet ned til API. Så vi kan vise litt om det. Det det handler om er at det er ruteravganger i nærheten av der hvor vi har kontor på Myrens. Så vi har plottet inn, koordinatene til Myrens, og så får man de nærmeste stoppstedene i nærheten, i sånn topp 6 eller 7, jeg husker ikke hvor mange vi tok med. Og der ser jeg avstanden til de, som er luftlinje. Det som er kult da, det er de tallene. Det betyr at de første selvfølgelig er jo 2037, det er jo bussnummer. 1, 2, 3 bortover, det er våre lys som ligger bort. Ligger vi der bort på der og lyser rødt, ikke? Ja, det er de som er røde. Jeg lurer på om denne her er 1, det er 1, 2, 3. Så det som er tanken der, Svein Arne kan vise, er det klart? Ja, prøver det. Ja. At man kan velge hvilken avgang som skal være hvilket lys. Og så kan man se hvor lenge det er til neste avgang, og så lyser disse her lysene i forhold til det. Rødt lys betyr at det er alt for lenge til en avgang, det er pluss 5. Ja, eller at den går akkurat nå. Ja, eller at, at den går akkurat nå, så det er ikke noe vits å gå innom. Ja. Gult lys er under 5, men over 2. Og grønt lys er når det er 2 minutter igjen. Og hvis det er ett minutt... Det er at vi skal rekke bussen, rett og slett. Ja, det er at vi skal rekke bussen. Det grønne lyset begynner å blinke når det er under 2 minutter. No way! Så du må gå rett til bussen. Det begynner å blinke, da. Ja. Så det er meningen at man skal kunne bytte her og selv velge. Så tankene, det som er kult, det er å få til en konfirmasjonsgrensesnitt hvor man selv kan legge til egne lys og sånn. På kontoret i Borea, og så kunne vi fyrt opp hver sitt lille pendlelys. Jeg ser hva nattbussen der også er, eller litt øyne. Ja, absolutt. Ja, nå går bussen. Nå går den. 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 Det er sykert. Nå har vi brukt av teknologi. Det er vel Node.js som alle andre? Ja, vi kjører en Node.js-server som henter inn data fra ruterappiet. Det pushes ut til nettsiden via service sendt events for å bare vise det grann her, og så er det API mot Q. Så, that's it, egentlig. Fett. Hva er det for sent? Nei, det er ikke noe kult. Det er litt kult. Ja, så blir det røde der også. Ja, det er selvfølgelig synka sammen med lyset da. Ja. Detektere fargruppa de færre. Ja, altså. Det var vel alt vi hadde, Svein, eller? That's it. Ja. Yeah.